Hei, det var god middag. Mitt navn er Ares, og i dag så tenker jeg å spille Call of Duty igjen. Nå er det lenge siden jeg har spilt COD generelt, et par uker siden nå, tenker jeg. Ikke siden jeg la opp den siste videoen med clip, eller unboxinga, vel siden jeg spilte, tror jeg. Så hvis jeg kjører på igjen, det kom ut ny DLC for 3 uker siden nå, tror jeg. Jeg vet at det er ganske langt på et skudd, det er litt på grunn av lyden jeg har hatt og sleter jeg nå. Jeg tror at jeg har fått fiksa det sånn jeg vil nå, så det skal høres greit ut forhåpentligvis, håper jeg. Så vi skal da kjøre på. Jeg skal bruke Razorback akkurat nå, fordi at jeg driver og samler på å få alle våpene i max level, og for jeg skal ha diamond på dem. Jeg har klart det med Assault Rifle, så jeg tror jeg mangler bare den og den, tror jeg. Så har jeg det. Så da kan vi egentlig bare kjøre på. Jeg hadde håpet å spille den nye map-packen nå. Så hvis... Vent da. Hvis jeg får til det... så tenker jeg det blir bra. Men nå skal vi bare søke en match. Jeg skal spille Team Deathmatch som vanlig. Dette er første game på en evighet, og første gang på matchen i dag. Så nå bare håper jeg får... Nei. Det var ikke riktig da, ventet til den har gått inn i matchen. Prøv igjen. Nei, er ikke den... Havok? Er ikke den gammel, tror jeg? Nei, nå må jeg se, for nå ser jeg jo ikke banen, eller? Så vanskelig skulle være hvordan jeg skulle gjort det her. Nei, den er gammel. Jeg skulle gjort det her på da den kom ut, for det har vært mye lettere å søkt. Men jeg kommer nok til å skippe det til vi har funnet en match, og så ses vi hvert øyeblikk. Ok, så nå gikk jeg på noe som heter bonuses på playlist-greien her. Så for at det er nok. Knockout domination. Jeg hadde egentlig håpet på Team Deathmatch, men det har egentlig ikke så mye å si, for jeg vet at scoren min kommer til å bli helt forferdelig i denne matchen her. Det kan jeg bare love dere med en gang. Så det blir spennende å se. Nå har jeg ikke spilt COD på EU, tror jeg har bare spilt NHL som regel. Jeg var veldig giret på det siste. Ok. Så vi kommer i hvert fall i begynnelsen av matchen. Det er veldig takknemlig for. Herregud, og der har vi vennet seg til på nytt, da. Nei, nå må jeg spille med rekorden, kjenner jeg. Jeg fikk assist der, da. Ok, Jeg vet, jeg mankerer den greia min. Den, der merker jeg den. Jeg hadde ikke en stikka mye på. Jeg har tatt sånn... nå husker jeg ikke hva det heter, men det er sånn stikke. Nå pepte jeg for meg igjen. Sorry for det. Som jeg sa, ser du på den aimen der liksom? Bare se på den. Det er ikke rart i... Jeg har ikke spørt kold på lenge, og jeg har ikke laget video på lenge. Så det her er liksom... Det er ikke nødt til å saksøke meg for det greiene her, for det at det... Sånn er det bare, akkurat i. Men da bruker jeg liksom ikke det beste våpen jeg kan bruke, heller. Jeg kunne for eksempel... Oi, jeg fikk dobbelt kill. Oi, der kom det en til. Jeg kunne bytte opp et annet våpen også, men... jeg driver liksom å bruke den, jeg skal liksom prøve å få den. I max level, for jeg er liksom på å prøve å få det i diamonds. Noe som viser... ok, det der var min egen skyld. Jeg tror jeg må spille daglig COD. Jeg tror jeg må ta minst én match i løpet av dagen, egentlig. Nå har ikke jeg noen tactical greier eller annet. Apropos COD. Det var jo var det her om dagen? Forrige uke. Her om dagen. De har lansert nytt COD. Call of Duty Infinite Warfare, er det den litt rød? Ja, tok den. Infinite Warfare,
Det var noe med War, Infinite Warfare eller et eller annet. Og det er for så vidt, for vi visste jo at det er jo space og det er jo hele pakka, så vi visste at et nytt kodespill ville komme. Oi, sant. Det visste vi jo. Det kommer hvert år, eller hva er det? Men, det som, og så er det Infinity War som lager det. Det som er mest spennende, som jeg så på den avduking-greien og sånn, heter... det kommer jo Call of Duty 4, eller Modern Warfare Remastered. Og det er litt spennende, synes jeg da. Jeg har jo spilt mye, det var liksom COD 4 jeg begynte med multiplayer sånn generelt. For det er jo COD. Men når du prøver å spille COD 4 til dags dato, så er det, oi sånn, så er det bare lag og dritt og møkk og hacking og sånn. Så du kan... Nei. Så du kan ikke spille det uten at du kommer... Det er liten sannsynlighet da, for at du kommer i en lobby som ikke er hacka. Så det, jeg tror du måtte kjøpe Infinite Edition. Du måtte kjøpe det, ikke vanlig spill, men den edition over da, for å få med... For å få med det spillet, men... det er verdt det, så lenge du får med... Call of Duty 4 Modern Warfare Remastered. Eller er det Call of Duty Modern Warfare? Jo, det er Call of Duty 4 Modern Warfare Remastered. Så det gleder jeg meg til. Så da, det skal jeg ha, det kommer ut 4. november, var det vel? Så da blir det jo å bestille det, det er jo ingen... Oi, nei, men hvor ble han da? Det er jo ingen tvil om det, så lenge... jeg skal nok prøve en ny kode også, det kjøper jo kode hvert år, selv om... Det er sånn. Men det blir en ekstra stas lenge Remastered kommer. Så jeg skal selvfølgelig kjøpe den. Det blir nok videoer fra det også, tenker jeg. Det er jeg ganske sikker på når jeg sitter her og nå. Jeg skal ha den her, jeg. Jeg skal liksom ha så mye kill med det greiene her også, vet du. Gå, kom igjen, du! Han klarer, han dør ikke. Ja, så det blir jo spennende. Nå, fremover nå, så skal jeg spille for den her, og så kanskje jeg tar en til etter det her. Der er vi vant, oi oi. Hehe, det er ikke dårlig det. Nei, det gjorde vi ikke. Det er 100, og så er det 100 til. Hehe, så blir det kanskje ikke en til, eller hva er det? Jo, fremover nå, jeg lager min her nå, og så preker litt igjen, og så har jeg alle spillene som jeg har avsluttet, eller avsluttet, sånn. Jeg ikke har spilt... skal liksom ta opp dem, sånn som GTA og Life is Strange, og jeg skal spille ferdig dem. Så skal jeg streame ferdig Lego Marvels, Marvels Avengers er streame ferdig. Og så har vi Uncharted-serien jeg skal begynne på. Jeg vet jeg streamet den på første episodene, men jeg kommer nok til å lage videoer av den, på grunn av jeg vil ha best mulig kvalitet på denne videoen. Her bare vet jeg hvordan du dør egentlig. Oi, sånn! Skyter, ikke ser en dritt. Ja, ok, den der ba jeg om selv. Jeg skal komme til å streame det, og så kommer jeg til å lage en Uncharted-videoene. Og så har jeg planer om Far Cry på dem, så der kommer mye videoer fremover. Det skal jeg bare love dere. Og så sier jeg mye, det, ja. Oi, sånn, se på den, du. Fikk jeg headshot også, det er jo det jeg trenger. Ok, nå var det noe over meg. Jeg hørte det var et eller annet over meg, og der var det igjen. Ha, se på han da. Ok, det var et eller annet over meg. Den. Det var ikke den jeg skulle ta, men det var noe annet greier. Og der da. Jeg visste det var noe om meg. Ja, og så ja, går jeg vel i gang, så videoene... videoene kommer til å komme, det skal jeg love dere. Oi, der fikk jeg mail, ja. Jeg setter ikke telefonen på lydløs, så det... Sånn er det.
Jeg prøver å cappe her, da. Jeg prøver liksom bare å drepe. Og der ser du, der bare døde jeg. Det er ikke rart vi ledet 170, eller nå er det 126-124. Ja, det sier litt rann. Jeg er ikke noe glad jeg driver på å gå rundt og driver på å cappe og sånn. Jeg er liksom bare førstemann til 70 kills og drep. Nå er jeg fornøyd. Ok, nå kommer han sikkert til å komme der, ja. Det gjorde han, og så kommer to av kameratene hans der. Det var jo hyggelig. Og så er liksom det jævla våpen også, da. Ikke at det er så ille, da. Det er ikke det, men det er liksom av alle våpene, så er ikke det her. Åh, nå kommer det nå. Åh. Av alle våpene, så er ikke det her det beste, for å si sånn. Så det. Og så kommer det selvfølgelig mer videoer av Black Market. Jeg må bare få skaffe meg en del crypto keys igjen, og så, nei, få mer crypto keys sånn at jeg får låst opp noen. Jeg ville lyst på det våpenet MP40 et eller annet, eller hva det er for noe serie som MP40 i hvert fall. Det gamle, gamle elegante våpenet. Så det er liksom det jeg håper på å få nå, da. Så det er hvis folk nå, kom igjen, å. Nei, kom igjen, kom igjen, la da. Åh, nå så den senter i maskinen, vet du. Nei, åh, søren. Nei, jeg merker at jeg må ta og spille et par kodrunder i dag for å si det sånn. Jeg så det at det map-pack her har ikke kommet inn, og du kan bare dø. Den har ikke kommet inn. Åh, se nå, se nå. Der, vi tok den, og så gjør vi sånn. Åh, yes da. Jeg tok én. Men, det som er nå er at jeg har såpass mange kills med den, at jeg må ha 3 kills i en tid jeg har, eller 2 kills, eller hva det er for noe. Nei. Åh, jeg blir sånn, jeg rekker ikke ta opp våpenet mitt. Det er sånn litt sånn, det blir stille på meg nå, altså. Åh, herregud. Det siste matchen jeg spilte før det ble litt stopp i COD, var liksom, da spilte jeg hardcore. Og da er det mye lettere å drepe. For da tåler du såpass lite, så det er liksom det jeg har spilt. Men jeg tenkte jeg får spilt. Åh, der er den, der er den. Jeg tror han ser. Ok, han var der i hvert fall. Securing. Hva stemmer det her? Nå glemmer jeg meg helt bort igjen. Men driver alle andre og går i capper, og så, ja, se her. 163-198, der tappte vi. Ikke sant? Det er liksom, jeg går rundt og bare dreper folk, og ikke prøver å cappe. Jeg er mest på killsa, og da får du svi på deg på slutten. Jeg hadde 23-19, jeg var egentlig ikke så ille som jeg hadde trodd. Jeg hadde egentlig regnet med 3-4 kills og 50 døde eller noe sånt, ja. Men jeg skal redigere sammen den her, og så kommer den opp. Og så kanskje jeg skal begynne på noen andre greier. Så da tenker jeg vi skal ikke si i neste video. Takk for meg, og ha det bra.